hvis du nettopp sto opp nå, la meg fortelle deg at det feite tirsdag I dag. Også... Hvis du trenger samtale, så... Klar for trening! Noen som koser seg. Ikke dumt ut. Kanskje det jeg må. Ja. Hva tenker du på? Nei, det går jo an å ha... Jeg vet ikke hva som vanligere. Nei. Jeg tror jeg ville hatt en som her, og så på andre siden ville jeg hatt en som her, liksom. Å ja, forskjellig. Ja. Her. Der, ja. Ja, det bra. Tror du det bra høyde? Ja. Før så sa du jo pang, det var bra. Ja! Det bedre enn nå. Du blir nesten mer redd av pangen enn... Ja, skvetter liksom litt. Ja, det husker jeg. Det var nøyelig, sånn. Ja, det gjør litt vondt. Du gråter litt. Ja, det er det. Ble det fint? Jo. Herregud, det hadde lyst til sikkert 10 år. Altså, nå står det jo litt og likt ut, ikke sant? Men det jo fordi at øret hovner opp litt, da. Ja, det blir rødere og rødere. så må du bare rense det I morgen og kveld, da. Med Peridot. Hvor lenge må man ha det I før man bytter, egentlig? Jeg vil jo, eller de sier liksom 6 uker, da, men så vil jeg ha kjent på det. Noen må ha det lenger, også. Ja, flink til å rense og sånn, sånn. Går det nok bra? Ja. Det som har skjedd tidligere da, at jeg har vært på trening, og så har jeg gått tur. Nå skal jeg på behandling til Truls på full funksjon. Jeg gleder meg til det. Det blir deilig å få ordnet opp I den kroppen her litt igjen. Den vond og ja, litt gående nå. Så har jeg pakket klar baggen her, fordi jeg skal dra rett til en venninne I Moss. Jeg skal ha med meg Mace, så vi skal på en liten tur rett og slett etterpå. Det blir veldig, veldig koselig. Jeg har ikke sett henne på et år. Sist jeg så henne, det var bursdagen min I fjor, faktisk. Så det blir veldig koselig. Hun venninne fra jeg studerte I Oslo. Så, dette blir en bra dag. Jeg skal oppdatere dere. Jeg fikk ikke tatt dere så mye med på trening, men jeg skal vise dere noen klipp fra treningen her. Så snakkes vi hos Truls.
litt sent ute som alltid. Spesielt for deg. Bra, rolig tempo. En liten stopp der. Ja. 15 repetisjoner, 3 sett. Litt nærmere på gymbanen. Og litt smalere. Ja. Cirka der, siste stopp. Cirka der. Så hold litt der. Da var det gjort. Merket at det lenge siden jeg har vært der, for å si det sånn, for alt var helt jævlig vondt. Vondt i nakken. Jeg har hatt ganske vondt i nakken i det siste. Sovet litt dårlig og sånn på grunn av nakken. Nå fikk jeg med et nytt sånn rubber band til oppvarming og rehab. Prehab. Skuldra som jeg fikk ut av ledd. Det var høyre skuldra. Den helt fin nå egentlig. Men jeg merker fortsatt i venstre skuldra at den litt svakere enn høyre. Så ved mye belastning så kjenner jeg det, for å si det sånn. Skulderleddet er jo egentlig ikke et ledd som er laget for mye belastning. Men det kan trenes opp, heldigvis. Men nå skal jeg rett og slett bare kjøre og hente Mace, og så drar vi til Moss.